Jeg bare lurer på solkrem. Går ikke på dato? Jo, det gjør den. Ja, den gjør det, vet du. På Boost Apotek kan vi mye om solkrem, og vi har alltid et godt tilbud. Kom innom oss i morgen. Takk deg selv senere. Og nå er det 30% medlemsrabatt på hele apoteket.